Få mest mulig ut av sommeren med jula. Vi har fylt varehusene med en rekke sesongnyheter og en helt ny sommerkatalog på 164 sider med inspirasjon, nyheter og produkter. Som en selvdrevet gressklipper til fantastiske 3,999. Mek Multiseries er en serie med elverktøy og hagemaskiner som bruker samme batteri. En borreskrutrekker på 18 volt til bare 5,99. Og en gresstrimmer til kun 499 kroner. Velkommen til jula. Alt for hjemmefiksere til proffe.